Falls folk ens hjärtligt kommer tillbaka till min kanal. Och idag så har jag kämpat på min att jag köpte en PC! Juhu! Jag kan visa den. MSI-PC. Jag bara lägger fram den som åter med. Så här, MSI. Jag måste bara vänta lite så upp den. Sånn, da får dere se. Sånn ser den ut. Den der, det har jeg kjøpt meg. Ja. Og ikke det jeg skal fortelle, så har jeg en mus da, som er, ser sånn ut. Jeg kan vise dere pakka. Den ser sånn ut. Fikk den for halv pris. Ja, så musematta. Som, ja, ser helt svart ut. Ja, det er det alt med. Så da håper jeg dere likte denne videoen. Så sier jeg godt til nytt, og i tilfelle jeg ikke lager noen videoer før nyttårsaften, så ha det bra!